Dagens oppgave er en gammel godbit fra 1802, og svart er selveste Napoleon, i hvert fall etter sigende. Hvit er Madame du Remusat, og partiet ble spilt i Paris i 1802. Og madammen begynte med E4. Napoleon svarte med springer F6, var tydeligvis langt forut for sin tid. Aljekins forsvar. Og hvit svarte med det forsiktige D3. Springer C6. Napoleon likte visst kavalleriet, ser det ut til. F4. E5. Nå har vi gått over i en slags kongegambit. E4, E5, F4. Slo på E5. Springer slår E5. Springer C3. Nå burde vel strengt tatt svart utvikle seg videre, men det var nok ikke Napoleons stil. Han fortsatte med det aggressive springer F til G4. Og hvit svarte med D4. Fantes nok også bedre trekk. Dronning H4. Et godt trekk. Det er ikke med en gang klart hva som er poenget, men etter G3, dronning F6, så ser vi at F3-feltet er blitt svekket. Og nå gjør hvit en tabbe. Springer H3, som Napoleon straffer knallhardt. Springer F3 sjakk. Konge E2. Springer slår D4. Konge D3, og nå et kjempetrekk, springer E5 sjakk. Konge slår D4. Og hva var det Napoleon hadde planlagt her? Svart trekker.